se her. Så startet kampen. Kampens to kyndige dommere. Som også har blitt belønnet for god dømming gjennom turneringen med finale. Skal vi se. Da er det sånn at her ligger Sande offensivt mot midtbekk og venstrebekk hos Teie. Og da blir det hørt på høyresiden, men den ballen gikk utenfor. Teie ligger mer tradisjonelt 6-0. Ja, bra forsøk inn til strek der, men Teie vinner den ballen. Det er litt sånn ta og føle på i starten her. Ja, bra satsa gjennom der. William Wang. Som skårer finalens første mål. Ja, og du ser jo her at HK32 Sanne, de har jo tydeligvis spilt en del mot Teie tidligere. For de starter jo med nærmest zone ut to av spillerne til Teie her. Men nå ble det hørt på høyre siden, og det ble et greit mål. Men viser det at han må jo bare trykke på sånn som han gjør, og ikke gi seg selv om de kommer ut og tar på han. Bra forsvarsspill også av Teie her nå. Magnus Nord på høyrekanten er borte som får ballen, men det blir frikast til Sande. Fyr høyt der, venstrebekk av gjennombrudd. Blir stoppet. Og frikast der. Amund Støa, som ligger i midten hos Sande. Ser du spiller nummer tre, Henrik Slipmer, som må gå på skuddet. Han kommer høyt, Slipper. Og det er tydelig at Teie kjenner han, de er tidlig ute på han. Kommer oppstilling her nå. Dommeren har hånda i været, så må komme avslutning. Det blir avblåst. Samtidig så er jo keeper Eirik Varpe på den. Prøver seg på en kontringsball, men der er Sande tilbake igjen. Bra aggressivt forsvar av Sande. Det er som du sa før kampen, Petter, at Sande er litt større fysiske her, så da gjelder det for Teie er litt større fysiske, og da gjelder det for Sande å få fart på ballen. Ja da, det er det de må gjøre her. Du ser kroppen er vesentlig mer fysisk på Teielaget, og det er klart tempo i ballen da er jo veldig avgjørende. Kaster nok en gang Sande bort ballen, Teie kommer. Fortsatt bare en scoring til Teie. Gjennom fra høyre kant. Ah, flott scoring der. Spiller nummer 18, Magnus Nord. Akkurat i det vi passerer tre minutter. Så er Teie i en 4-2-ledelse. Ja, bra innspill der. Spiller nummer 9. Det er Bendik Kjeseth der som reduserer til 1-2. Sa jeg noe annet i stad, så var det bare tull. Så det er Teie som er foran 2-1. Her ser vi da, som vi snakket om, Sande er offensivt fremme. Gi rom på høyre siden, men det gjelder å få ballen litt i gang før satsingene kommer. Ja, de er litt for hissige på å gå på mål med en gang her, uten å få noe fart i spillet sitt. Klart, de satser nok en del på gjennombrudd og den fysiske overlegenheten her, men står Sande riktig, så kommer de ikke gjennom. Bra redning der av Sandes keeper Sander Akerli. Bra satsa også av Teie. Prøver seg på en underarm der, men den glir ut av hånda på han. Teie kommer på helkontering. Bra ball der fram. Åh, det var synd. Det var Thomas Huseby som brenner den. Det var Sande heldige. Teie foran 2-1. Vi nærmer oss 5 minutter av kampen. Avslutning. Keeper er på den. Velger nå å roe det litt mer ned.
en gang en redning. Der Teie på retur. Spiller nummer tre, Lars Lauritsen. Ja, det gjelder å være våken på retturer. Ja, du kan ikke stå i forsvaret og sove i hvert fall, for da blir den ballen tatt, og som vi så nå, så blir det også scoring. Det er noen sure mål når keeperer har en bra redning, og så får motstanderlaget i retturen. Det er surt. Der må Sande være mer aggressive. Det er bra forsøk på underarm der, sånn, fra Henrik Sliper. Ballen gikk i stolpen, og Teie kan komme etter. Roer litt ned igjen. Erlend Andersen og spiller nummer 8, Jakob Weidemann, som blir markert bort her. Og da blir det gjort feil. Da har Sande muligheten. Se om vi trykker på helhjertet her. Blir tatt på frikast. Forløpig så etter 6,5 minutter, Petter, så er det vel ingen tvil om at det er Teie som har føringa her. Nei, du ser det. De har både bra forsvar og godt trøkk i angrepet. Så de leder fortjent. Der var det avslutning i stolpen, og Teie får returen etter at Sande sto innenfor. Og når du ser her, så er det store rom for Teie å gå i. Bare få fart i ballen her nå, så skal det være muligheter å komme seg gjennom. Gjort om litt grann nå at de som har markert bort har lagt seg på siden, og da blir det rom for spiller nummer 10. William Wang, hans andre scoring. Jeg tror jeg var taktisk lurt å la han få ligge i midten her og få plass. Tøft forsvarsspill her nå av Teie. Vi ser at Sande sliter. Teie er tøff i kroppen når de kommer. Passert 7,5 minutt. Teie er foran 4-1. Du er heldig der, Sande, men da er det godt å ha en keeper som står bak der. Eirik Varpe. Tøft keeperspill å stupe ut der mot kantspilleren. Ja, det er viktig det for keeper å tørre å ta det stedet der. Det blir jo større, og det er vanskeligere for dem å få ballen forbi. Ja, blir litt heit der, William Wang. Bedre å la ballen gå nå, kommer mulighetene. Det er store høl i Sande-forsvaret i og med at de ligger offensivt ute på to spillere. Der snapper de ballen. Det var feil av nevnte Wang. Sande kommer etter. Innspill til strek. Der var det trangt, og de mister ballen. Flott kontringsball opp. Og da skårer Erlend Andersen. Erlend Andresen, det var hans første mål. 5-1. Den gålen der kan du like godt tilkjenne keeper Eirik Varpe med en flott kontringsball opp. Ja, det at han tør å ta den langpassningen er jo helt suverent. Det viser at han har trua på det han driver med og er trygg. Der kommer det samtidig en redusering fra Amund Støa. Reduserer til 2-5. Teie bygger opp her nå. Det er store rom for William Wang i midten her, sånn. Flott utspilt på kant. Spiller nummer 18. Magnus Nord. Han skyter sikkert ned i bakken, og da redder ikke keeper. Og Teie er foran 6-2. Se om Sande kan svare her nå, da. Vinner Teie, nok en gang aggressive bak i forsvaret. Kontringsball, den er Sande tilbake på. Se. Han blir stoppet der. Niklas Nilsen. Han prøver seg fra høyre kanten her.
Vi prøver å komme etter Sande, selv om Teie er flinke til å komme tilbake igjen. Ja, du ser de kommer seg på riktig side kjapt, og det gjør jo at kontringsmulighetene til Sande blir jo vesentlig vanskeligere. Ja, det er bra spill. Veldig bra spill. Det er synd avslutningen til Hans-Petter Oddvik går utenfor. Der var det litt mer fart i angrepet til Sande. Ja, de viser jo at de kan. De må bare ta det fram litt oftere, for Teie er ganske tøffe i fremover. Nå skårer de igjen, så ledelsen nå er jo oppe i 7-2. Det var William Wang som skåret sitt tredje. Kan jo kanskje være at Sande bør vurdere forsvarsspillet og legge ned og prøve å spille 6-0 i stedet. Ja, de har i hvert fall ikke lykkes med det offensive biten, for det er andre som melder seg på med en gang, så vi må prøve noen alternativer her. Bevegelse nå hos Sande. Nok en gang avslutning fra Hans-Petter Oddvik, som blir blokkert. Sande bygger opp igjen. Kommer innstartning fra høyre kant, og der var han ledig. Flott redning av Eirik Varpe. Der er det god bevegelse i Sande-forsvaret. Kommer en blind innløpning fra høyre kant, og han får også ballen. Men gode keepere, det er lov. Ja, så enkelt kan det gjøres. Følger vi ikke med, så tar bare Erlend Andresen med seg ballen og går opp og skyter ballen i mål, han. Ja, han tar muligheten som byr seg, han, og det er vel hans andre scoring også, så det er klart, det er jo bare å fortsette med det så lenge det ikke kommer ut på han. Det er vel sånn du burde gjort i alle år, det, Petter. Burde gjort. Skal vi se om Sande klarer å få redusert her nå. Det er 3 minutter til pause. Teie foran 8-2. Har god kontroll forløpig her. Et velspillende teielag som er vanskelig å score mål på. Kommer samme bevegelse som i stad. Der er Sande gjennom igjen. Men Teie får stoppa akkurat i siste lita der. Tydelig at den bevegelsen fungerer. Ja, avslutning der fra Amund Støa utenfor. Ny kontringsball fram. Denne gangen er det Lars Lauritsen. 9-2-ledelse. Flinke Teie til å komme etter og tørre å kaste de lange ballene som vi snakket om, Petter. Og da begynner det å se tungt ut nå for Sande. 7 mål bak. Ja, dette blir tungt for dem. Og klart, hvis de ikke får noe mer fremover nå, så er dette toget kjørt. De har kun 2 skåringer nå på 13 minutter, og det holder ikke i en finale. Nei, og samtidig som Teie har en veldig god målvakt, så har de også stengene med seg. Så en ny spiller ut på for Teie nå. Det er nummer 16, Herman Flakner. Han kommer ut på høyre kant. Så ut på venstre kant så har vi Johan Sæter. Så spiller nummer 9, Amund Fremming, kommet inn. Han viser seg fram. Ja, den er keeper Sander Akerli på. Sander kommer i tempo opp. Avslutning fra venstre kant. Der reduserer Henrik Sliper. Nei, det var det ikke. Det var Erik Lovén som lå ute på venstre kant der. 3-9 står det. Halvt minutt igjen til pause. Ja, bra satsa der av venstre kant. Får 7 meter. Johan Sæter som satser. Advarsel på Hans-Petter Oddvik. Bra satsa der av venstre kanten. Ja, det var bra. Bra trøkken. Og han blir belønnet da med 7 meter. Så det er viktig å ikke gi seg. William Wang som prøver seg her nå. I det tida er ute.
tida er ute, så da skal syvmeteren tas. William Wang mot Sander Akeli. Ja, den er Akeli på. Og da går vi til pause med 9-3. Og her ser det vel nesten ut som den finalen her kanskje kan være avgjort allerede. Og hva må eventuelt Sande gjøre for å komme tilbake igjen her, Petter? Først og fremst må de jo få opp enda mer fart i spillet sitt. Vi ser jo de gangene de setter tempo, så får de jo mulighetene. De bør også gjøre noe forsvarsmessig i forhold til at spillerne her ikke flytter seg nok. De kan ikke ligge sånn som de ligger nå, for da vil Teie fortsette å score mål. 6 mål bak. Det er 15 minutters omganger, så det er absolutte muligheter. Og vi tar et halvt minutts pause, så er vi tilbake igjen. Det er Sande som starter med avkast i annen omgang. Vi ser om de klarer å få en rask redusering her nå med en gang. De skårte 3 mål kun i første omgang, så skal vi se her. Det har vært et par bytter her også. Blant annet så har spiller nummer 13, Ola Lillelien, kommet inn på høyrekanten. Og fra venstre kant, der er Thomas Svennøy. Reduserer da til 4-9. Det var jo den starten Sande trengte det, Petter. Ja, de trengte absolutt den. Og fortsett nå med å brette ut spillet, så putter de flere mål dem. Det gjelder også å få stoppa Teie her nå. Teie har vært gode angrepsmessig. Og der blir det brøyt. Den er klar. Og må Sande spille ball. Satsing der, men der er Teie tilbake og får blokkert den ut til hjørnekast. Niklas Nilsen har nå lagt seg på høyrebekken her. I midten til Sande så er det Johan Galleberg. Og se tilbake igjen der på strekspilleren, så hadde den vært gjennom. Og Teie muligheten å komme etter. Ja, velger å roe litt mer nå. Sånn er det vel når du leder med 5 mål. Da er det ikke noe vits å stresse. Nei, det er jo fornuftig det å bruke huet her og holde ballen og da tida å gå. Vi ser om Sande klarer å stoppe Teie bak her nå. Bare markert bort én spiller nå bak her. Ja, men Teie, spiller nummer 16. Det er Herman Falkner som skårer sitt første mål. Ja, han bruker fysikken sin der og kjemper seg gjennom. Starter, prøver Sande nå. Kjører avtale der høyre kant skal starte inn. Se, nå kommer han. Ja, bra gjennombrudd der. Flott gjort. Det er bra, det. Og det er Henrik Sliper det som skårer for første gang. Han må nok melde seg mer på, skal Sande spise innpå her. Ja, og han er jo en spiller som burde putte ganske mange mål her sånn. Men han må komme med mer trøkk. Altså, han må ikke gi seg. Det står altså 10-5 til Teie, som nå er i angrep. Og de skårer. William Wang. 5 minutter, men nei, Sande. Så det er samme som de gjorde hele omgangen i første omgang. Ja, løst forsvarsspillet til Teie bedre nå i andre omgang. Der er de heldige. Og der må du gå på mål selv. Og der er det et heldig frikast. Men det er mer fart i dem, det er ikke tvil om det, Petter. Nei, du ser det. Du presser mye mer på nå. Der skårer de også. Det er kjempebra. Der får du belønning fordi at du ikke gir deg. Ja, det er nummer 10 det. Niklas Nilsen, hans første. Det har vært viktig han for Sande nå i andre gang. Reduserer til 7-12.
Samtidig ble det advarsel til Amund Fremming i Teie-forsvaret. Se her nå. Sande klarer å stoppe bak her. Her er vi nok en gang gjennom på høyre kant. Denne gangen er keeper Sande Akkerli på plass. Redder. Og så er det satsing. Trekker seg litt. Da får du ikke noe der. Hadde Henrik Slipner bare gitt alt der, så er jeg ganske sikker på han har fått en 7 meter. Ja, altså synes jeg han trekker litt for mye ut mot siden, i stedet for å gå litt mer midt på mål. Han går nesten helt ned i venstrekantsposisjon før han avslutter, og da blir han presset ut. Når han kommer i den farta der, så er det bare å gøtse på. Da er det ingen som stopper han, det er helt overvist han. Så der har han et forbedringspotensial der. Vi ser om Sande klarer å stoppe bak her. Det gjør de ikke. Spiller nummer 9, Amund Fremming, skårer for andre gang her nå. Øker til 13-7 for Teie, gutter 99-finalen. Spilt 6,5 minutt. Plassskiftet er nok en gang innløp fra høyre sida, men prøver på innspill til strekk. Lang ball fram. Der er Henrik Slipner og henter den ballen. Og så blir det dobbeltstuss dessverre for Sande. Lang ball fram igjen. Å, flott gjort. Strålende, strålende gjort der. Ja, nå begynner det å bli en liten underholdningsverdi her også, hvor de bare bruker volleyballteknikk for å vippe den til sin sidemann som har en bedre posisjon. Det er flott spill. Johan Sæter der som skårer sitt første finalemål. 14-7 nå til Teie. Er halvveis i annen omgang. Her er nok en gang muligheter. Ser det, det er muligheter når det er bevegelse, men det er litt uheldig der. Sande som mister ballen. Litt bytter også nå på Teie. Spiller nummer 17, Ola Benum, kommer ut på banen. Går ut på venstre kanten. Ja, dessverre litt vanskelig ball der. Sande kommer etter. Og så satser. Ja, flott gjort. Veldig bra bevegelse der. Ja, dette her, det er jo han, den størrelsen han har, absolutt gjøre oftere. Når han kommer i fart og går opp, så er det veldig få som kan stoppe han. Han har et bra skudd, og han har en god spenst, i tillegg til at han begynner å nærme seg 1,90, ser det ut som. Henrik sliper det. Reduserer til 8,14. Og Henriks andre scoring. Ja, nok en gang er Teie gjennom på høyresiden. Denne gangen er det Magnus Hauan som ligger ytterst og skårer. Han var Teies 8. målskårer i finalen. Ja. Teie skårer nå igjen da. Nei, unnskyld, Sande skårer igjen, men det er klart, de har skåret dobbelt så mange mål nå, og vel så det som de gjorde hele første omgang, men så lenge de slipper inn like mange bakover, så blir luka dessverre ikke noe mindre. Absolutt ikke. Men klart, de er litt fysisk underleggende, og da er det tøft å stå bak her. Og det er et bra innspill på strekk, og det er tverleggeren. Sande kan komme etter. Ja, flott spill fram. Dessverre så er det tramp. Det var bra spill det av Sande. Bra kontering. Synd han var litt nærme målet der. Går vi inn i de 5 siste minuttene. Teie foran med 15-9. Finalen i gutter 99 og håndballcupen ski 2014. Ja, der satt forsvarsspillet. Det er en av de første gangene faktisk de tar i ordentlig, og da gjør også Teie feil. Ja, det er fremtinget feil her, og klart nå er de uheldige med en avslutning i angrep her, hvor keeper er fantastisk godt nede. Men det er klart, som du sier, trøkket til i forsvar, så får du kontringer. Nei,
synes jo Feies keeper Eirik Varpe er absolutt en av finalens beste spillere. Ja da, han har stått en veldig bra match og klart gitt Teie ganske mange kontringsmuligheter med gode redninger. Det blir jo kåret finalens beste spiller her av en lokal jury. Det blir spennende å se hvem det blir. Det får spillerne vite på den flotte premieutdelingen som foregår utenfor hallen etter finalen. Etter denne kampen så er det jo jenter 99 som skal spille finale. Det er da Sarpsborg mot Lillestrøm som skal spille den. Den kommer direkte etter gutter 99-finalen som er nå 4 minutter fra slutt. Ja, bra keeperspill der av Sandes, Sander Akeli. Dobbeltredning der. Det ser vel litt ut som at lufta har gått litt ut av Sande nå. Ja, de har vel sett på klokka de og ser at det er drøye 3 minutter igjen, og de ligger med 6 mål bak, så det er klart det er tungt. Men de har gjort veldig mye bra, og der kommer nok en gang Henrik Sliper. Det er synd ikke han våkna før i kampen, for nå har han virkelig trådt til de siste minuttene her sånn, og skårer sitt 4., Sandes 10. Sande fortsetter å markere bort her. Der gjør Teie feil. Kommer etter. Der er Teie også bra tilbake igjen. Det gjelder også å få pynte litt på resultatet. Uansett om det blir tap i en finale, så er det greit at det ikke blir overkjøring. Ja, det er jo aldri noe moro å tape med store siffre. Selv om det er surt å tape uansett, så ser det bedre ut hvis det er et par mål i stedet for en 7-8. Ja, bra blokkering i forsvaret der av Johan Galleberg. To og et halvt minutt igjen av kampen. Står 15-10 til Teie, gutter 99. William Wang som slipper han inn til Amund Fremming der. Dessverre så går skuddet i stanga. Gjennombrudd og blir tatt. Litt tøffere der, Ola Lillelien, så er han gjennom. Det er tøffe bak her. Den blir for enkelt. Han får også keeper nummer 2. Spiller nummer 12, Nikolai Siltvedt, står de siste minuttene for Teie. Det er veldig bra at alle får prøve seg her sånn. Kampen er også avgjort. Teie vinner denne kampen her, det er ikke noe tvil om det. Det er hyggelig at de som har sittet på benken nå i starten av matchen får lov å prøve seg. Det er bra spill av Sande. Flott rullet ut. Det er Lillelien som Ola Lillelien som skårer sitt første mål. Reduserer til 11-15 i det vi er inne i kampens siste spillminutt. Skal vi si om sånn kampen, Petter? Han ble ikke spennende dessverre, men for det var Teie for gode. Ja, Teie har jo hatt full kontroll her stort sett gjennom hele kampen. De har vært jamt over bedre enn Sande, og da viser jo resultatet det riktige bildet. Absolutt, Teie har vunnet kampen på tøft, aggressivt forsvarsspill. Godt keeperspill. Samtidig som de har satt ballen i mål. Da er det 10 sekunder igjen. Teiebenken har reist seg opp, jubler. Det er jo klart det at Sande har jo spilt uavgjort med dem nå i annen omgang. Så det er klart, hadde de hatt en litt bedre start på første periode, så hadde det kanskje vært mer match. Absolutt. Men vi må bare gratulere både Teie med gullet og Sande med sølvet.
to gode lag som har hatt mange gode prestasjoner i løpet av turneringen her. Og det er velfortjente medaljevinnere. Som sagt så er vi tilbake igjen med jenter 99-finalen, så fort de er klare. Vi snakkes.